Jeg har nettopp vært med på nøkkeloverleveringen, og det var en fantastisk opplevelse å få se denne nye fine hallen. Men så litt tilbake til kommunestyremøtet i går. Der gjorde vi vedtak om å utsette endelig vedtak om Fosnavåg indre havn til augustmøtet. Vi gjorde også vedtak om å starte opp ungdomsfritidsordningen på Kulturhuset fra september 2020. Og vi nyttet selvsagt høve til å takke av rådmannen vår, Olav Sund Kopperstad, siden det var siste kommunestyremøte han var med på som rådmann. Så nå vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god sommer.